Ja, jeg tenkte jeg skulle starte med en liten, enkel oppgave. Hva er det dyreste de selger på Rema? For å svare på det, så må vi på en måte formalisere, sant? Det er et enkelt spørsmål. Dyrest på Rema. Men vi må formalisere. For la oss si vi skal lage et program som kjører gjennom prislisten til Rema. Eller uansett, for vi innser at det er en del, selv et sånt enkelt spørsmål, har en del vurderinger. Det ene spørsmålet er, skal vi ta stykkpris, for eksempel? Og det er jo greit hvis de selger TV-apparater, hvilket de ikke gjør noe, men gjorde en gang i tiden, da er det stykkprisen som gjelder. Kjøper du en kniv, så er det stykkprisen som gjelder. Hva hvis du kjøper en pakke biff? Er det pakken som gjelder, eller kiloprisen? Og åpenbart kjøper du en potet, så kan ikke det være prisen på poteten vi snakker om, det må være prisen på kilo. Så det vi kunne tenke oss å si da, en mulig formalisering, det er stykkpris på varer uten vekt. Ellers kilopris. Det er klart at i kassen så er det varer som strekkode, og de vil være stykkpris på. Så den biffen har vel en strekkode som angir prisen på biffen, eller er det? Nei, må de ta. Strekkode, men angir kilopris og vekt. De gir kilopris og vekten i strekkoden, ja. Det har jeg ikke tenkt på før nå, så det er greit at noen har det greie på det. Får du fram prisen på den biffen. Ja. Eller hvis du skanner den for å sjekke prisen på den, så får du fram kiloprisen. Ja, nettopp. Så når du har en ferdigpakket biff, så kjører du den bare gjennom kassen. Ja. Automatisk, som et stykk. Men de potetene, de må vi da veie. Ja. Så la oss si vi bruker kilopris over alt da. Gangt med vekt. Det høres veldig fornuftig, sant? Men hvis vi gjør det her, vet du hva som er aller dyrest på Rema? Dyrere enn sånn iberikoskinke til 870 kroner kiloet, det er grassløk. Grassløk finnes i 2 grams pakninger og koster ca. 7 kroner. Det blir 3500 for kiloet. Det er få andre ting på Rema som er så dyrt som grassløk. Så tenk på det neste gang du kjøper grassløk, at det er det dyreste løk du kjøper. Det er klart at først når vi gjør den undersøkelsen og kommer frem til at gressløk er dyr, så må vi tenke på, hør her, gressløk er jo ikke dyrt, for det vi kjøper aldri kilo gressløk. Så det er litt problem med formalisering, altså det er litt poenget mitt her, at det høres veldig tilforlatelig ut, men så kommer vi til et eksempel som ikke passer. Sannsynligvis er det riktig å si, er vel en slags stykkpris, også på den biffen, kilopris, gang til vekt, på det som veies i kassen. Altså det som ikke har strekkode. Det tror jeg, da vil den biffen, hvis det er en stor biff på 3 kilo, så kan den koste 700 kroner, og det er en av de dyre tingene de har på Rema. Men i det øyeblikket vi skal omgjøre biffen til kilopris, så må vi også gjøre gressløken til kilopris, og da er vi ille ute. Men mitt poeng er at det er lett å lage formaliseringer som ser tilforlatende ut, men så kommer det plutselig eksempler som gjør at de ikke passer. Nå så jeg på noen butikker på Kiwi, så stod ikke det vekt på gressløken. Men da er det greit. Altså, de selger en pakke. Det er jo ikke oppgitt hva den veier. Mulig det er på kanten av regelverket, men det er kanskje lov når det gjelder krydder og unngå å oppgi vekt. Så på Rema stod det 2 gram på bakken, eller de står på baksiden. Det blir da 2500 pakker på kiloet. Det er ganske mye da. Men sånn er verden, at vi lager en firkantet beskrivelse, og så plutselig er det et eksempel ikke passer for. Det vi skal snakke om i dag, det er søking, og mer intern søking. Vi skal gå fort igjen når vi snakket litt om det sist. Men, Jakob Nielsen skrev en bok sammen med en som heter Horanger, om som heter Prioritizing Web Usability, og der gjorde de en test på 100 personer, og folk skulle finne frem på forskjellige nettsteder,
Og det de fant ut, at de fleste brukte søkemotoren. Hvorfor bruker vi søkemotoren når vi er på et ukjent nettsted? Jo, fordi at hvert nettsted har sin egen oppbygging, sin egen arkitektur. SAS har sin, Norwegian har sin, bankene er forskjellige. Og det tar litt tid å finne den strukturen. Selvfølgelig i internettbanken vår så kjenner vi den. Hvis vi ofte bestiller billetter hos Norwegian, så kjenner vi den strukturen. Men er vi inne på ukjente nettsider, så er det lettere å søke opp enn å begynne å navigere i strukturen. Så inn på Molde kommune skal finne et eller annet, da er det enkleste å gå til søk. Og det er det han Nilsen sier, at søking er viktig, fordi det er universelt. Det skal se likedan ut på alle nettsider. Derfor må søking understøttes, men vi må selvfølgelig også ha menyer og linker, altså det vi kaller arkitektur, en oppbygging av siden. Men det er som sagt lettere å bare skrive noe i søkefeltet, enn å begynne å lete gjennom den menyen og finne frem i et ukjent webside. Det de fant ut, at i 56% av tilfellet så fikk du det resultatet du søkte etter med hjelp av Google. Men søkte du internt på et nettsted, så var tallet 33%. Og det er veldig rart, for internt på et nettsted så vet du veldig mye om brukerne. Og vi har sett på det samme. Når jeg skal søke på IB110, så er det lettere å søke på Google enn på Høgskolen i Molde. Og Google må jo holde orden på hele verden, der IB110 kan være en kode for et kjemisk produkt. Mens Høgskolen i Molde skal bare holde orden på noen få kursnavn. Og det er gjengs over. Jeg kan jo forsøke å illustrere hva vi mener her med å gå og gjøre noen søk. Ja. Da prøvde jeg å bruke den søkeinfeltet der, ja, for å finne postnummer i Molde, ja, på en spesifikk adresse. Det gikk ikke. Nei. Gjorde det på Google, så... Får du med en gang, ja. Det er jo litt... Du kan selvfølgelig si at nei, Google gjør det så bra at vi trenger ikke gjøre det, men faren med det er at folk liter på Google. Dels hvis du går på MPX og sier robust mobiltelefon, så får du null svar. Så går du på Google og får robust mobiltelefon, så får du mange svar, men ikke hos MPX. Så du flytter kunden dine vekk fra din egen sak. Du har endelig fått en kunde, brukt masse penger på annonser, og hurra, i dag er det kommet en kunde inn på websiden vår. Og det første du gjør er å sende den til et annet sted. Så... Nei, vi skal ikke gå på Google, for Google virker. Vi skal gå på Molde kommune, vi. Søk. Nå skal vi se om de har fikset det her. Det her brukes som eksempel hvert år. Badeland. Budsjett 2008 økonomiplan. Akkurat det vi vil ha. Første treff. Eller er det det brukeren vil ha når de skriver badeland? Nei. Vil de ha ruspolitisk handlingsprogram? Nei. Vil de ha budsjett 2011? Nei. De vil ha åpningstider og priser. Dette er altså en kreppig webside. Den undersøtte ikke søk. Og litt av poenget mitt, ok, vi kan finne... Hvis du søker på Moldebadet for det samme treffet, da... Ja, vi fikk en link i hvert fall. Ja. Fra 2012. Søkeordet som han bruker. Ja. Men, den feil de har gjort da... Den feil de har gjort, det er at de bruker sitt begrep. Men det er jo ingenting som sier at en turist som kommer til Molde vet at det heter Molde Badeland. Egentlig kunne du søke på svømmebasseng. Handlingsplan? Nei. Så det er en sånn typisk feil du gjør. At du må spesifisere det ordet du har. Vi kan gå på... ja. Nei, altså, de kommunene har så dårlige websider at de er sånn sitting ducks. Det er lett å ta. Men ta uio.no.
Jeg ser fordelen med søking at det er et søkefelt oppe. Du finner det med en gang. Du ser ikke på hele strukturen. Økonomifag. Sølvsmeden som får med økonomifaget, Ragnar Frisch. Det er ikke det vi ville ha. Vi ville ha en oversikt over økonomifag ved Universitetet i Oslo. Jeg ser om UiB, der jobber jo, så er jeg kritisert. Og da skrev jeg informatikk. Dette fikset vi en gang, men jeg tror de pinnene lagt det tilbake sånn det ikke var. Ok, vi fikk relevante ting. Men problemet er at, hva hvis vi sier datafag, skal vi se om vi får treff på det. Ja, den var bra. Nei, for den er bare informatikk. Det vi foreslo var at uansett hva du skrev her, informatikk, datafag, EDB, alle andre forskjellige varianter av informasjonsvitenskap og sånne ting, så fikk du en oversikt over de studier i Bergen som var relevante. Og det er veldig lurt, for det kan hende noen har lyst til å studere informatikk, skriver de informatikk her, og her kom du til informatikk. Men kanskje burde du komme til side som sier at hvis du vil ha matematisk rettede studier, så velger du informatikk. Hvis du har samfunnsrettede studier, så velger du informasjonsbehandling. Det er altså mulighet til å informere folk på vei inn, og så har du linket videre til de forskjellige instituttene. For det er tre forskjellige typer studier i Bergen i informatikk. Det er ren informatikk, matematisk. Så er det informasjonsbehandling, som er mye av det samme, men mer rettet mot samfunnsfag. Og så er det en sånn humanistisk IT, som er rettet litt mot sånn historie og språkfag og den type ting. Så la oss gå til noen som kan det her da. HP. Ok, jeg antar at når vi skriver printer her, jeg ser hvor mange treff vi får. Ja. Vi får en oversikt til forskjellige printer, men ikke noen god side. Men vi fikk i hvert fall printere da. Vi fikk ikke noe sånn vedtak i styret eller et eller annet sånt. Men jeg forsøkte å komme til KOM og ikke... Ja, hva faen kommer jeg til? HP... Nei. Nei. HP, når jeg sier HP det kom, så bør ikke de sende meg til nå. Men det er en del firma, det er en del som gjør det. De tror at vi i Norge vil ha det på norsk. Kanskje jeg skal skrive US. Ah, det var lurt. Så de har det bedre. Nei, samme siden. Jo, bedre. Så fort den. Hjemmeprintere, businessprintere, support, offer, rebate. Så de har tunet dette søket sitt. Det betyr at de går ut fra at veldig mange går til HP og skriver printere, da får de denne siden. Den ikke, de søker ikke gjennom hele arkivet sitt for å finne hva slags sider som gjelder, sånn som Molde kommune gjør. De gir deg den siden som er aktuell. Og så kan du gå herfra og gå videre til forskjellige ting. Denne var mye bedre enn den norske. Den norske hadde ikke den. Og det var viktig her. En oversiktsside. Sånn vil de ha hatt med studier. Jeg ville tenkt at sånne sider som Elkjør og sånne ting, det er ganske... Hva? Elkjør. Det er ganske gode sider. Ja, vi skal se. Ok, la oss si at jeg vil ha en laptop. Ja, for bærbar kaller jeg nok, men jeg fikk det også på laptop, sånn. Ok, så sier at jeg vil ha en lett bærbar. Fikk du noe treff? Ja, vi ser. Men det er ikke akkurat en bærbar. De har ikke, jeg får bærbar på en måte treffe jeg. Vi ser den her da, det er en bærbar åpenbart. Nei, de har ikke sagt på vekt.
står en lett tynn stil. Åja, står det lett tynn, ja. Riktig, nettopp. Mm. Så det, hadde de, det klarte de altså. Og de ble selvfølgelig sortert på vekta når de... Når jeg skulle kjøpe bærbassist, så var det... I og med at de nesten liker alle sammen. Så det var vekt mitt første kriterium. For den forrige bærbaren min veide 3 kilo, og med kabler og alt var det nesten 4. Og 4 kilo oppi en sånn ting du drar seg med deg rundt på flyplasser, det er ganske mye vekt, altså. Sist jeg dro til EPF, jeg drar seg med alt i en sånn trillekoffert. Og sist var trillekoffert så tung at jeg nesten ikke klarte å løfte den opp i den hyllen oppi. Jeg var nesten å spørre om hjelp, for han tror jeg veide 16-17 kilo. Men jeg tørde ikke å spørre om hjelp. Det gikk jo. Men altså, det er utrolig praktisk når du reiser og slipper å ha med de der bagasjen, på å vente på bagasje. Og hvis det forsinkes av tull, så går jeg bare bort og sier, du kan ikke sende meg via Oslo i stedet for, for jeg ser det der flyet til Molde er kanskje lett. Ja, har du bagasje? Det første spørsmålet. Og da hadde vært greit å kunne svare nei. Greit, men den tok de. Skal vi se på, vi må Klas Olsson ikke er sikker på siden av det. Kanskje vi skal skrive rett. Hva skal vi søke der da? Og jeg ser hvorfor jeg søker, for ellers må jeg begynne å lete i strukturen her, og menyer og sånne ting, sant? Og Klas Olsson er ikke kjent. Jeg er kjent i butikken, men ikke. Så jeg søker på det. Åh, jeg mente du oppladbar lommelykt. Nei, jeg mente oppladbar lommelykt, jeg. Det, jeg må kunne svare nei på det da. Altså, Klas Olsson har et helt elendig datasystem. Jeg sto i butikken, og da hadde jeg med emballasjen jeg kjøpte etter han skulle kjøpe en til av. Jeg hadde med emballasjen på det jeg kjøpte forrige gang. Jeg skrev i navnet sånn som det sto nøyaktig på denne der. Det var en gasspære eller et eller annet sånt. Men det var helt umulig å finne, sikkert spurte. Åh, ja, nei, det er ikke laget under gasspære. Jamen, det står jo det på emballasjen. Nei, det er laget under noe annet. Så Klas Olsson, altså selv i butikken er det umulig å finne frem. Denne her er jo selvfølgelig et... Denne her kunne du klippet og brukt som en sånn idiot-ting. Hva? Ja, jeg fant en omlykt. Hvis jeg sier det der, altså, i alle språk så er det et veldig enkelt dataprogram som omgjør den til den. Altså, ta vekk flertalsendinger. Det har du helt sikkert fått på norsk også. Men du trenger ikke engang ta vekk flertalsendinger. Fordi at i og med at det er så mange bokstaver som er likt, så antar du at du har skrevet det samme, sant? Og egentlig så burde du telle antall like bokstaver, for det kan hende du har stavefeil her og sånne ting. Men det gjør Google, sant? De sier, mente du, sant? Og sånn burde du ha, for det gjelder å holde kundene her, sant? Og nå er det så her, med, altså det er greit nok, jeg kan klikke der, så får jeg kanskje noen flere. Men altså, den er jo ganske dum da. Nei, jeg får bare den ene. Ja. Nei, Klas Olsson var en grei butikk, men en håpløse webside da. Ja, men altså, vi skal gå tilbake til Molde kommune vi nå, og så skal vi gjøre noe, bare for å illustrere hva vi snakker om her. Det er litt kjedelig at jeg kan finne så mange dårlige eksempler så lett. Altså, du skulle jo tro at disse her bedriftene hadde en slags sånn faglig holdning til å presentere en god webside. Og det er ikke all verden å lage en god webside. Og veldig mye kunnskap er på en måte standardisert i lærebøker og i verktøy. Nå skal vi finne til badelandet, eller svømmebasseng. Vi vet ikke at det heter Molde badeland, vi vet bare at det kan hete etter med svømmebasseng. Vi er her, og så har vi 2 timer før møtet starter, og så er vi litt rundt i ryggen, og så har vi lyst til å gå og svømme litt. Vi kan selvfølgelig skrive svømmebasseng her, det hjelper ikke. Men... Hva skal vi gå på her? Tjenester fra A til Å, hvis vi skal bruke strukturen. Ja. Fritid da, kanskje? Ja, den vil jeg valgt.
Doping, det kan vi gjøre i stedet for å svømme, da kan vi dope oss litt. Kultur. Finner ikke du emner du leter etter? Idrettsanlegg. Ja, vi begynner å bli litt... Se hvor viktig det er med god søketjeneste. Altså, nå har jo Molde kommune en skittig søketjeneste, og de har enda verre arkitektur. De har... Badeplass? Nei. Som sagt, jeg mente jeg skulle være her stedet jeg. Fritidstilbud? Nei, de har ikke noe svømmebasseng i Molde. Det var ikke kultur og idrett. Kanskje det var et friluftsliv der? Nei, det var den samme dårlige. Helse. Helse, ja, det tenkte jeg på som et alternativ. Svangerskap og fødsel, nå har vi kommet langt ut i... Men altså, de har bygd et badeland til 160 millioner kroner, og så vil ikke de selv fortelle folk om det. Det er jo det som er konklusjonen her. Hvor er det liggende barn og familie her, kanskje? Ja. Adopsjon. Mm. Nei. Altså konklusjonen, hvis du var turist eller en som kom til byen, var at det finnes ikke noe tilgjengelig svømmebasseng i denne byen. Hvis du da ikke søker på badeland, og så leser du de kommunale vedtakene, og der står det at det vet at det er bygget badeland, så kunne du kanskje tenke deg at det finnes. Men selvfølgelig det er en annen måte å gjøre det på. Ja. Det er veldig rart at Google løser problemet. Altså, sannsynligvis vil du gå på, i og med at Google blir så god, så går du kanskje på Google først. Men, nå skal finne dette svømmebassenget i Molde. Men det er veldig rart du ikke finner det på Molde kommune. Men, som sagt, når du er på MPX, eller Elkjøp, i det øyeblikket du ikke finner noe der, og går til Google, så finner Google, yes, her er den telefonen du søker etter, her er det produktet du søker etter, men, det er ikke hos Klaas Olsson, det er ikke hos Elkjøp, det er jo på et annet sted. Og kan vi ikke kjøpe det på eBay, sant? Så blir det enda billigere. Så plutselig så drar du kundene vekk fra det selv, så for en bedrift er det utrolig viktig at kunden får svar inne på siten. På det øyeblikket han går ut til Google, så har du kanskje mistet den kunden. Eller gitt kunden alternativ. Greit, men da vet vi hva vi er ute etter, og som sagt at den strukturen som søker er riktig, og Nilsen har rett her når de sier det at mange bruker søking, men få får det svaret de er ute etter på intern side. På intern søking burde det være mye enklere. Vi skal snakke litt om hva vi skal tune sånne interne søk. Problemet er at de lar de utføre et åpent søk på alt som ligger på nettstedet, og det er du sjelden interessert i. Eksempel har vi tatt. Intern søking er enkelt. Selvfølgelig mye enklere enn Google. Det er færre sider totalt. Det er bedre kobling mellom det du skriver og det du mener. Hvis jeg går inn på en Visual Basic nettside og skriver bug, så er det helt klart entydig begrep. Det betyr feil i program. Men hvis jeg går på Google og skriver bug, så er det ord mange betydninger. Sant? Og det er masse sånne ord, window og så videre, som er da overlappende ord, som betyr mange ting, avhengig av hvor du er. Hvis du vet hvor du er, så er det klart IBE 110. IT-informasjonsbehandling, det betyr bare én ting her på huset. Men informasjonsbehandling på Google kan bety mange ting. Så vi vet også hva som er dokumenter som er viktig, slik at vi kan prioritere.
Så det Molde kommune burde gjøre, det var at om du skrev badeland, svømmebasseng, et eller annet sammen med det å gjøre, så får du opp førstesiden til badeland. Så vi kan fjerne ikke brukbare dokumenter. Vi vet mer om hva dokument, vi kan lage metadata, si litt innledningsvis hva dette dokumentet egentlig er ute etter, slik at brukeren kan finne det. Og vi kan lage våre egne sammendrag. Og det er ikke problemer med folk som forsøker å spamme eller sabotere siden. Og så vet vi kanskje noen kan bruke den ute etter. Vi har kontrollert vokabular. Alle de fordelene har vi internt på Insight. Derfor burde vi ha mye bedre resultat internt enn det Google har. Kontrollert vokabular, hva mener jeg med det? Jo, på høyskolen, kurs, semester, timeplan, pensum, eksamen, foreleser, student, ansatt, studentnummer, studier, grader, øvinger, oppgaver. Alt det har en klar betydning her på huset. Gå på Google og søk på oppgaver, og det er mange betydninger det ordet. Men hos oss er det en oppgave, det er en studentinnlevering. Ok, hvordan skal vi gjøre det som Molde kommune og Klaas Olsson og Magne ikke gjort? Jo, vi må velge en god søkemotor. Mange bruker Google bak kulissene. Altså, når du skal sette opp en søkemotor, så er det så enkelt at du bruker Google. Så lar du det søkefeltet gå rett til Google, men du sier til Google, søk på himolde.no. Så det er egentlig Google som kan søke, eller en annen søkemotor. Så du trenger ikke kjøpe en søkemotor, du bruker bare Google med en begrensning på hvor man skal søke. Men så må du optimalisere sidene for søking. Og det betyr at når man skal søke i vanlige dokumenter, så må man ha kanskje litt metadata, en nøkkelord for hvert dokument, slik at brukeren finner det ut etter. Men for andre ting, sånne begreper som studier, kurs, informatikk, økonomifag og sånne ting, så lager du egne sider. Og så sier du, skriver brukeren det, så skal han ha denne siden. Og det kan du også bruke Google til. Search Engine Result Page, det er resultatsiden. Og klart, bruker du et ferdig verktøy, så vil de lage den resultatet for deg. Hvordan skal søket virke? Jo, helt sånn som man er vant til fra Google. En boks der man kan teste en søkeord, en knapp med navn søk, og så en prioritert resultatliste på en ny side. Men det her gjør søkemotoren for deg automatisk. Hva er åpent søk? Jo, det betyr at du søker i hele siten med nøkkelordene dine. Men parametriserte søk, hva betyr det? Jo, det sier søk for biler som er lagt ut for salg i august og september. Søk på biler mellom 50 og 100 000 kroner. Søk på biler nyere enn 1995. Det er parametrisert søk. Du legger inn data, og så sier du begrens søket til disse oppfyllende kravene her. Og det er sånn Finn arbeider. Søkeboksen helst øverst til høyre, for der vil de fleste på bruker forvente å finne den. Tekstboks med knapp. Og ikke tilby myndighetene søk på hele web. Jeg tror de fleste har forstått at de ikke skal gjøre det. Igjen ut fra konkurransehensyn. Når kunden endelig har funnet en site, så sender ikke du den videre ut i verden. Gjennomsnittet av bokser rommer 18 tegn. Det betyr at en fjerdel av alle søk blir for kort for boksen. Nå er det selvfølgelig plass til å skrive mer enn 18 tegn i en boks som tar 18 tegn, men da får ikke du se alle tegnene samtidig. Det er uheldig, for da vil ikke du se stavfeil og sånne ting. Så Ni Nilsen, de mener at 27 tegn er riktig, det er sikkert helt fornuftig. Og så er det et eksempel her, der du på en sånn helseorganisasjon der du skal søke etter diagnosenavn, og diagnosenavn er lange, men de har en veldig kort søkeboks, så du ser aldri hva du har skrevet. Så sånne småting, men vi kan ta det her som gitt. Hvis jeg skulle lage en webside, så ville jeg ikke gitt å tenke på det, eller du brukte 27 tegn. And or not, sånne bulske operatorer, nei, det tilbyr vi ikke, for det er ingen folk som forstår de. Ikke engang avanserte muligheter. Avansert søk, egne felt for forskjellige verdier, bilmerke, kilometerstand, årsmodell, det kan Finn gjøre, for du har kommet inn på Finn biler, de vet at det er biler du er ute etter, da har de et kontrollert vokabular, der årsmodell har en klar betydning. Ja. Egner seg der du har formalisering på høyt nivå, der alle biler er representert med de dataene.
Men det krever jo at de som legger inn annonsene, tenker seg om når de legger inn annonsene. Søkte en gang på leilighet for min mor i Bergen, og det var en del leiligheter jeg ikke fant. Og så oppdaget jeg at de var lagt ut, men før megleren hadde virkelig bekreftet at det var 3 soverom, så la han inn 0 soverom. Så alle søk på 2 til 3 soverom traff ikke. Og det har ikke meglerne forstått, at den gangen dataene kom i avisen, så forstod folk at det er ingen leilighet med 0 soverom. Da leser de 70 kvadratene, tenkte jeg, det er 2 eller 3, sånn. Men når du har annonsen i et register og du skal søke på det, så vil at det står 0 soverom, det betyr at veldig mange ikke finner den leiligheten. Så det på en måte må ikke legges ut før den er komplett. Så hvis du formaliserer på høyt nivå med årsmodell og pris og kilometerstand og bilmerke, eller leiligheter da med pris og antall soverom og kvadratmeter, så må alle dataene være der riktige. Ja. Du kan begrense søket til språk, tid og så videre. Før i Google så lå det ganske lett tilgjengelig. Nå må du virkelig lete for å begrense søket ditt. Så Google har arbeidet fra et skjema der du kunne gi masse opplysninger, frem til den ene søkeboksen. Så dette er en genial løsning. Enklere kan det ikke gjøres. Det er selvfølgelig uhyre komplekst, men Google løser kompleksiteten bak kulissene. Hvis du er i Norge og skriver et norsk ord, så vil du sannsynligvis få søkning på NO-sider. Så de forsøker å gjette hva de er ute etter. Før måtte du kunne gå på avansert søk, måtte du krysse av veldig mye. Du kan gjøre det i dag, men det er ikke lett å finne, for de vil at du skal bruke den. De mener at de takler alt her. Ja, et problem med sånn å sette opp sånne parametre er at du tror at du leter hele siten, men så har du gjort en begrensning som gjør at du bare leter en del av det. Ja. Så Nilsen liker ikke det her, det er jeg enig i. SERP, Search Engine Result Page, det er det vi får tilbake fra søkemotoren. Og brukerne er vant med SERP fra de kjente søkemotorene, altså Google og Bing og de andre. Det skal lønne seg å etterligne de her, hvis du lager din egen. Ja. Og så sier Nilsen, pass på at alle opplysningene som du skriver her er fornuftige. Det er noe sånn nummerering av de her sidene, og det er skåverdier og sånne ting som ingen forstår. Klar overskrifter, forbered sammendrag, et dato av de greiene, slik at du lett vet hva du skal klikke på. Dataformat, sier han, er greit som navn i måneden, det er lurt. Fordi at problemet med tallmåneder er det kan bety veldig mye. Så amerikanerne har månedag. Derfor er 9-11 er 11. september. Men 9-11 hos oss er jo 9. november. Svenskene har år månedag. Så er du internasjonalt, så kan man ut og ha navn på måneden. Stavefeil. Skal vi få til automatisk retting og bruke en stavefeil? Nei, vi skal gjøre sånn som Google, vi skal foreslå, mente du. For det kan jo hende at du ønsker å se hvor mange er det som skriver sjelden med K. Det skal beskrives uten. Og så nekter han å gjøre det søk for deg. Automatisk gjør om til et annet søk. Nei, det går an å si, mente du, og så gi et resultat for det, men der du kan om igjen forlange å søke på akkurat det du går. Men spør, mente du, når du åpenbart stavfeil. Spørring, advarsel og så videre, det er en god idé, men ikke feilmeldinger. Ikke stopp brukeren for å gjøre det brukeren vil. Brukeren kan ha gode grunner for å gjøre det han vil, så du ikke vet noe om som dataprogram. Derfor kan du gjerne gi advarsel, men la brukeren for å søke på sjelden, selv om det stavet feil. Mange kan adressere en side bare med ett ord, Molde badeland, men selvfølgelig badeland, svømmebasseng. Vi må sette oss ned og tenke oss alle sånne ting. Synonymer må vi legge inn. Så ikke sikkert kundene velger det samme ord som vi bruker. Synonymer legges inn som søkeord, og ta informatikk. Ok, informatikk, informasjonsvitenskap, datafag, EDB, ja, databehandling. Det er veldig mange ord. Jeg tror vi kom frem til 30 ord når vi laget en sånn listing av. Og vår idé i Bergen var at uansett hvilken av de 30 ordene brukeren oppgir, så kommer han til den ene siden som beskriver alle datastudier i Bergen.
Vet du hva du kan gjøre i tillegg? Hvis det var elkjøper eller Klaus Olsen. Hver gang noen gir et søkeord som de ikke får treff på, så vil de registrere det ordet. Ut fra tanken, hva er det vi har gjort galt her? Ikke hva er det kunden har gjort galt her, men hva er det vi har gjort galt her? Kunden ga et søk, fikk ingen treff. Var det det at kunden søkte på slips, og vi ikke selger slips? Greit nok. Men hvis kunden søkte på en robust mobiltelefon, og vi ga null treff, eller en lett PC, så må vi altså tenke oss om å finne ut hva skal vi gi som treff her. Jeg tror i tillegg vil registrere at alle andre søker, frekvens for andre søker og sånne ting. Hvis veldig mange for øyeblikket søker på nettbrett, så kanskje skal vi hive nettbrett opp på toppen av siden vår. Så med en gang du kommer inn, så får du se nettbrettene. Det der er å tune mark. Amazon gjør det hele tiden. De følger hele tiden med på hva kundene gjør. Sant? Og nå er Amazon og store butikker en fordel at de har veldig mange kunder. Så det store tals lov gjelder. Sant? Så noen som sier som Amazon, denne boken der, for altså innenfor bøker da, nå er denne boken veldig populær. Ok, vi setter den opp på siden. Og så ser vi etter 5 minutter, nei. Den har ikke solgt noe bedre enn det vi, altså dårligere enn det vi kunne vente. Vi legger opp en annen bok på første siden i stedet for. Fordi de har så stor trafikk, at selv etter minutter så kan de se om de fikk den effekten de ville ha. Og ideen er å få kunden til å kjøpe, sant? Så de følger hele tiden med og bruker at kunden er der som data. Naturlig nok. Mest relevante dokumentet øverst. Men de klarer ikke vi alltid. Når vi åpner søk, så Google vet, forsøker så godt de kan, og de klarer det ganske bra, men internt så kan vi drive med det som heter Search Engine Optimization, søkeoptimalisering. Så vi skal altså fortelle søkemotoren hvilken side som brukeren skal få. Det er den der alt om data i Bergen siden, og det er den siden som så hp.com, US klarte, en oversikt over printer. Men ikke sånn som Molde kommune, at de gir alle dokumenter som noe med printer gjør. Og på HP vil det sikkert være 1 milliard dokumenter. Men du får ett når du søker, og det er mye bedre, for det er det du vil ha. Og så sier du, ja, home printer, sånn, så går du der og så får du med. Du kan gjøre det manuelt, du kan koble søkeord til sider, men du kan også bruke statistikk som gjør den koblingen for deg. Men jeg tror manuelt vil du komme veldig langt. Så uansett hva du skriver på Molde kommune, badeland, svømmebasseng og så videre, så vil du få opp Molde badeland, men du må få lov å søke søk i alle dokumenter-knapper eller et eller annet sånt. Så du har to muligheter hvis folk skriver badeland. Enten gir du en liste med treff, der badeland er øverst og budsjettdokumentene lenger nede, eller så gir du det badelandet med muligheten til å få sett det, for det kan jo hende at den personen som nå søker er unntaket. Han skal ikke gå og bade, men han skal bare se nå var det vedtak om badeland fattet. Ja, Glamox er forferdelige sider da, og UiO er ikke så veldig gode de heller. Hvordan skal vi bygge sånne treff? Produktnavn og andre merkenavn skal presentere hovedsiden for produktet øverst. Så søker vi produktnavn, så skal vi få opp hovedsiden for det produktet. Så hvis jeg går på HP og søker på en spesiell maskin, så bør jeg få en presentasjon av den maskinen. Men det kan hende at jeg har skrevet bærbar PC, men da bør de få en oversikt over alle bærbare PC-er. Hva hvis jeg skriver produktnummer? Jo, da går du rett til produktet, selvfølgelig. Hva hvis jeg skriver kategori? SUV, for eksempel, firehjulstrekker. Vi kan jo se om de klarer sånne kategorier. Jeg tipper de gjør det. Så hvis vi går på... det var litt... Volvo. Her har de ingen søkebok. Det her er en skittig side, Volvo Cars. Sant? Så leter, finner jeg ikke Volvo Cars da. Ok, vi får gå på Volvo Cars da. Søk? Nei. Vi har stått en søkeboks i siden av.
Her får du vite hvor relevant det er. Det ser jo flott ut, men det er bare tull. Ingen som bryr seg om det. Ok, du får vite litt. Men så er det her et sånt dokumentsøk. Det virker som det er så de har en XC90, og så har de en XC60. Når jeg skriver SUV hos Volvo, så bør de ha en oversikt over alle SUV-er som Volvo har. Kanskje må jeg gå på Google her. Nå er jeg nesten bedre den enn det som Volvo klarte å presentere selv. Så poenget mitt er at de klarer ikke å takle disse begrepene særlig godt. Men her sier jeg, hvis jeg skriver, jeg går på Volvo, og så skriver jeg, hva heter denne bilen? X. Men nå er søkeord kommet nede til XC90. Som er, ja, nei. Jeg skriver XC90, trykker søk. Det bør ikke være det samme som jeg gjør sånn, og trykker søk. Det her var tull, vet du. De skal ikke gi meg en liste her. De skal gi meg en side, de, med opplysning om XC90, akkurat sånn som HP ordnet printer. Det var tre går. Og så flytter de søkeord frem og tilbake fra høyre til venstre nedover. Altså selvfølgelig kan jeg gå hit og gjøre sånn. Litt treg side, ja. Men den siden burde jeg fått når jeg søkte på XC90. Og så kunne jeg gjerne hatt en meny her, flere treff. Og trykte jeg på den, så kunne jeg få alle de detaljdokumentene, pressemeldinger med XC90, historier til XC90, alt det andre som de kunne ha på siden sin. Men den siden burde gi til meg når jeg søker på et konkret produkt. Ja, altså, vi kan ikke lage websider. Ja. Min navn på ansatte er også selvfølgelig en ting. Finn beskriver leiligheter med beliggenheten, størrelse og pris. Kunne vi tenke oss eldrevennlig, barnevennlig, praktisk for offentlig kommunikasjon? Ja. Hva er en eldrevennlig leilighet? Jo, det er et bygg med heis. Eller en leilighet som ligger i første etasje utenfor mye trapper. Det skal ikke være for langt til butikken eller busstopp. Man tenker på at eldre har litt vanskeligere for å gå. Det er den tanken vi har. Det er ikke det at det er gamle gardiner og mange puter og sånne ting, for det kan folk ordne selv. Men jeg mener at en eldrevennlighet og barnevennlighet, det kan kategoriseres. Og vi kan selvfølgelig gjøre det slik at eiendomsmeglerne klikker av for det. Og så kan vi passe på å lære litt eiendomsmeglerne hva som er tilfellet. Men jeg tror ikke at noen eiendomsmegler vil trykke av for eldrevennlighet hvis det er fjerde etasje i et hus uten heis. Så Finn kunne sagt til meglerne sine, dette er de kategoriene dere kan bruke. Barnevennlig, vet du hva det også er? Det er lekemuligheter. Sant? Og ikke alt for mye trafikk rett utenfor døren. Praktisk for offentlig kommunikasjon. Klikk av nær trikk, tog, metro, buss. Litt av problemet er at meglerne er opphengt i en papirverden. Det er klart, i Molde, der det er bare 10 leiligheter til salg til enhver tid, så er det ikke noe problem, for du kan se på alle 10. Eller om 20 eller 30. Det er overkommelig mengde. Men når du snakker om store byer, der det kan være mange hundre leiligheter tilgjengelig, så bør brukeren fort finne frem til de 30 som han bør se nærmere på. Og da kan sånne ting som det der være måter å søke på. Finn har jo fint det at du kan få opp alle annonsene i kraft. Ja, det... Ja, ja. De fleste har det. Jeg så en prestasjon av det der fra Carnegie Mellon University allerede 1980. Sånn eiendomsmegler-greier på kartet. Du kunne ha sånne slider, så du kunne ha avstand og priser, så forsvant ting og kom frem igjen, sant, og sånt. Klart, eiendom og kart har jo noe med hverandre å gjøre.
Men meglerne er opphengt i papirverden, og de er ikke så veldig opptatt av data. Men dette her kunne vært veldig nyttig da i store byer. Skal vi se vi andre kriterier. Nei, men det vil hjelpe på søkene. Det er hensikten. Hva skal vi gjøre er veldig avhengig av antallet. Hvis vi søker i en database med færre enn 20 objekter, trenger ikke søke inn, vi kan vise alle. Folk kan søke selv. Og det er jo det som er ideen med avisen, sant? At de presenterer annonser på to sider i avisen, og så blar du gjennom alle, og så står det Misen over Molde der, og så er det kanskje 7 leiligheter til leie Molde, og så finner du de 7, og så tenker du, jeg skal gå på visning på den ene her. Men det er greit når du har oversiktlig mengde. Men hvis det er 200 000, det er da vi trenger gode søkemuligheter. Og ideen er, la brukeren fortest mulig av de 200 000 finne frem til det lille antallet som man er interessert å se nærmere på, kanskje 30 stykker, han leser annonsene, og så går han kanskje på visning på to av dem. Og her er det snakk om precision. Med få søkeord skal brukeren finne ut akkurat hvilken av de han er interessert i, og da skal han få bare de. Så hvis han sier at han skal ha en eldrevennlig leilighet, så skal han bare få eldrevennlig leilighet. Nå var det noen som diskuterte og sa noe megler, ja, men du kan jo søke på første etasje eller heis. Det kan du gjøre på Finn. Men hva er problemet? Jo, når det er en leilighet i en blokk som er hatteliga, med mange etasjer, så står ikke det heis. Hvorfor står ikke det heis? Jo, for megleren vet at vi alle vet at det heiser så store blokker. Sant? Det står ikke at det er tak på huset heller, for det er gitt. Det står ikke at det er heis. Av og til står det heis, ofte ikke heis. Så mange av de, hvis du søker på at det skal være heis i leilighetsbeskrivelsen, så får ikke du med deg noen av disse blokkleilighetene. Samme er vel hvis du krysser av både for første tak og heis, så vil det stå i hjelverandet på en måte. Ja, men det er greit hvis det står at bygget har heis, eller, men det kan ikke sikkert det står heller. Men poenget er at meglerne er lite presise når de lager annonsene. Selvfølgelig burde de bruke ordet heis uansett hvor høyt bygget er. Uansett hvor gitt at det er heis, så burde de skrive heis. Fordi de vet at du kan søke på det. Men selvfølgelig når du blar i avisen, så trenger ikke det stå at det er heis, for det vet alle at det er heis i Hatteligblokka. Alt over 4 etasjer i Norge er lovfestet heis. Men vi må hele tiden tenke på funksjonalitet og antall. Og sånn når vi lager datasystemer, er det et lite antall, trenger ikke vi gode søkemuligheter. Vi tar litt til. Sortering etter relevans, det viktigste øverst. Google er jo veldig flink til det. Data kan være relevant for noen ting. Pris er selvfølgelig veldig aktuelt for butikker. Og standard rekkefølge får du først. Og hvis du klikker på pris, så blir det omvendt. Er du interessert til å se på dyrest først? Ja. Når jeg kjøpte mobiltelefonen sist, så vil jeg ha de dyreste først, for jeg vet at det er det spektret jeg har tenkt å kjøpe. Jeg har ikke tenkt å kjøpe en Nokia 3100 eller noe sånt. Jeg har tenkt å kjøpe en smarttelefon, og de koster 4-5 tusen kroner. Ja. Masse eksempler her. Gi beskjed om ingen resultater er funnet. Det er viktig. Jeg gikk på starttur og søkte på Madeira. Vet du hva de gjorde? En bitte liten tekst. Ingen søkelse har funnet, men sånn svær side med hotell på Mallorca. Visst nok starter de med de samme bokstavene, men det er forskjell på Madeira og Mallorca. Jeg holdt nesten på, og det var jo bra tilbud, tenkte jeg, sant? Det var jo mye billigere enn de andre. Sant? Flott hotell. Nesten trykk bestill og kom til feil sted. Så du må passe deg på, hvis de søker på Madeira og du ikke har noe, så må du skrive dessverre, vi har ingen turer til Madeira. Men du kan skrive under, men var med, og så må du, men helt klart er bevisst at brukeren forstår at han nå søker på et annet land. Ja. Hjelp på hvordan brukeren kan modifisere søket. Utvid dataområdet. Ligg nå, mente du. Ja, kobling til mer avansert søking. Hva hvis det bare er ett resultat? Han sier brukeren forventer for sånn resultatside med mange linker nedover. Men når det er bare ett resultat, når jeg skriver XP90 på Volvo sine sider,
da gir vi det ene resultatet. For jeg forventer nå har jeg spesifisert et produkt. Men skriver jeg SUV, da må jeg få en liste, eller en oversikt helst. Så hvis vi skriver artikkelnummer, som XP90 er, så bør vi få den siden. Og så vil jeg ha en knapp som sier flere treff nederst. Så det er helt åpenbart at brukeren ønsker dette ene treffet, printer på HP og sånne ting. Du smekker opp den, men du gir muligheten til å søke videre eller gå videre. Skal vi ta ferdig det her til vi pauser etterpå? Søkemotoroptimalisering. Veldig få scroller. Altså Nilsen og Co. har gjort undersøkelse viser at de 60% ser bare på første siden. De ser ikke på bunnen av første siden heller, de scroller ikke ned. Ja? Derfor er jeg så forundret over at så veldig mange har et kjempestort bilde øverst på hjemmesiden dine. Og så må du scrolle nedover for å finne det du søker på. Ja, ja igjen, for det, jeg har jo eksempler på at jeg ikke ser at det står noe under. For hvis du er heldig, så sier du har et bilde, og skjermstørrelsen din passer akkurat til bildet, så tror ikke du at det er noe. Lurer du på hvor jeg kommer du videre her? Derfor er det veldig viktig med meny til venstre, så du ser. Sant? Og klart at i nettavis så er det helt greit, du forstår at ting fortsetter. Altså det er to ting her. Det ene er gidder folk å scrolle. Det andre er vet de at de kan scrolle. Hvis du har en nettavis, og her er skjermen din, så tar du noen bilder som er sånn, og en overskrift her, som, der forstår du at her må du scrolle. Og i nettavis vet du at du skal scrolle. Men det er noen sider som akkurat som du sier, du får et bilde her, så det er blankt her nede. Du synes du har fått hele siden. Hvis du ser på scrollbaren, så står det at du ser bare en liten del. Så det er veldig viktig å fortelle folk hva siden fortsetter nedover. Ja, det finnes en del ulovlige teknikker for å få treff på søkemotoren. Da søkemotoren tror at siden har et langt videre innhold av hva som er tilfellet, det kaller de cloaking. Du lager egne kunstige sider bare for søkemotorene med mange nøkkelord, altså du genererer mye sånn søppel. Og så later du med at du har en svær site, og når Google oppdager det, så blokkerer de siden din. BMW hadde gjort noe sånt en gang i tiden, og da blir de blokkert av Google i et halvt år. Det er en veldig stor straff. Du genererer sider med tusenvis av søkeord, sånn spam for å fortelle søkemotoren den vår side er interessant i alle sammenhenger. Du lager link fram, sånn dømme sider som linker til siden. Hvorfor gjør du det? Jo, for Google sier at en side som mange linker til, er viktigere enn en side som ingen linker til. Du legger inn kommentarer i blogger og diskusjonsform. Alle steder du kan legge inn ting på nettet, så skriver du www.minside.no. Og så kan du kjøpe et respektert domain. La oss si at DNB går konkurs. Så kjøper du dnb.no, og så bruker du som din side, så vet du at den er nå registrert hos Google som en veldig viktig side, og så kan du legge inn dine data der. Google bruker masse tid på å stoppe sånne ting. For de vil ha ærlig, altså de vil at enten skal du betale for å komme høyt opp som sponsorlink, eller så skal det være interessant det som, for brukeren det som kommer høyest opp. Ja, her står det eksempel en annonse som jeg fikk på mail. Google is filled with traps. In fact, you can fight months or years to naturally secure a top ranking. Så det er de her. Sier vi hjelper til å få en top ranking på Google, og vi tar ned konkurrenten din også. Så de bruker da forskjellige sånne teknikker. Men når Google oppdager det her, så blir du sperret. Høyskole hadde jo noe sånt. Høyskole for noen år siden, 6 år siden, så hadde de fått en fyr som da skulle få betalt for å få høyskole høyere på ranking. Og han brukte sånne ulovlige teknikker. Det er en av en dataprogram hos Google som finner ut at vi gjør det her, så bare sperrer de oss. Det er jo livsfarlig. Ja, vi kan ta pause der, skal vi snakke om de her om 5:30. Det er 3 forskjellige teknikker for å gjøre siden mer interessant hos Google. Og alle er da lovlig i den forstand at Google aksepterer at vi gjør det her. Da tar vi pause til 5:30. 1 kvarter.